Når vi nå er så nært Trøndelag, så har jeg lyst til å fortelle en søt liten historie om to kaller i Trondheim da, som kom gående i ravkloa. Da kom det mot dem en type da, som han brukte begge fortøver av dritings. Kanonfull. Sjangla og volla. Så med det samme han passerte de to gamle guttene der, så tok han ene typen av seg hua helst. Meget erbørlig. Og sammenpassert så spurte den andre typen, kjente jo den typen der? Alle har sett den før. Det må du helst ha på den. Du, det skal jeg se deg. Med de polprisene vi har i dag, så har jeg respekt for alt som er full.